Vi kan flekse i ærmet. Rosinen i pølsa. Det rett og slett som man sier at de siste skal bli de første. Vi skal til Valdres. Knut Asta Bråten og Bergljot Hedda Lunde fra Vårflammen spill- og danselag og Etnern spill- og danselag. De skal danse springer. Og det Ole Åsta Bråten, gars nummer 19, bruks nummer 3, spiller. Nå blir det langleikbol her også, for det hadde det ikke så mye erfaring med i gubbrandstaden, skjønte jeg. Så ordnet seg nå, og Ole skal spille springer etter Ulrik i Jensestogen. Lykke til!